Hei, her er løsningsforslag for kapitteltesten, kapittel 6, sannsynlighetsregning. Jeg går gjennom kjapt de første oppgavene i løsningsforslaget. I oppgave 1 så skulle man bare sette opp tabellen for å regne ut forventningsverdi, som ble 2. Og så skulle man regne ut C, og det ble 0,3. Og så skulle man regne ut variansen, som ble 1. Og så standardavviket, som er roten av variansen, så blir roten av 1, det blir 1. I oppgave 2, da skulle man se på sannsynlighetsfordelingen til en terning. Og her ser dere, jeg har brukt Excel for å regne det ut fort. Oppgave A er sannsynlighetsfordelingen, det er 1/6 for hver av sidene. I oppgave B så skulle man finne sannsynligheten for at det var, la oss gå inn i prøven, at x-en er mindre eller lik 4. Ok. Så det som er mindre eller lik 4, det er da 4 eller 2. Så de to, det er eller, så da legger du de to sammen, så det blir 0,333. Eller 1/3. I oppgave B2 så skal man ha større eller lik 16. Større eller lik 16, da er det da 16, 32 og 64. En av de tre. Så sannsynligheten blir da de tre lagt sammen, så summen blir 1/2. Og i treeren så skulle man ha mindre enn 32. Det er veldig viktig at det er mindre enn. Det er ikke mindre eller likt, det er mindre enn. Og så er det større eller lik 8. Så da kan det være 8, det kan være 16, men det kan ikke være 32. Så da er det de to der, og det blir da 1/3 til sammen. Ups, mindre enn 32 må vi huske på der. Sånn, i oppgave C, så skal vi finne forventningsverdien, og da tar vi og summerer alle disse k ganger p av x, og da får vi 21 i forventningsverdi. I oppgave D så skulle man være et kasino som vil tjene penger på dette her, og da må man sette opp fordeling på denne måten. Så alle stokastiske variabler er da det man må betale minus gevinsten. Det er da, hvordan blir det? Dette er kasinoets fortjeneste ved hver gevinst en bruker får. Så summen av alle disse gevinstene skal være 2, og da setter man opp en ligning. Så all summen av de der er lik 2, og så regner man ut og får A lik 23. Så kasinoet må velge da A lik 23 kroner for å tjene 2 kroner per spill i det lange løp. Så kommer vi til oppgave 3, som er en sannsynlighetsoppgave, og den skal jeg gjøre for hånd. Sånn. Da. Oppgave 3. Skal se om vi har bildet. Ja. Så her har vi en sannsynlighetsfordeling. Den skal jeg tegne her. Normalfordelt. Og så er det opplyst i oppgaven at sannsynligheten for P av x større enn 10 er lik 0,5. Det der er et innmari viktig tall. 1/2, hva er det det betyr? Jo, det betyr halvparten av normalfordelingen er større enn 10. Så sannsynligheten for at du er over 10 er 1/2, så halvparten av alle sannsynlighetene ligger her, inni her. Jeg skal kanskje ta den vekk. Så her har vi 10, den er der, og halvparten av sannsynlighetene ligger der, inni der. Ok, og så har vi en sannsynlighet for at noe er mindre eller lik 8, det er x mindre eller lik 8, det er 0,242. Det er den her. Alt forstått? Ja. Oppgave A, da skal vi finne p av 8 mindre eller lik x mindre eller lik 10. Ja. Hva betyr det der da? Jo, det betyr at x-en skal være mellom 8 og 10. Så da er det da det arealet inni her,
vi skal finne inni her. Og det er da, det er kjempelett. Sannsynligheten for hele er 1, og så trekker vi fra sannsynligheten for at det er over 10. P av x større enn 10. Og så trekker vi fra sannsynligheten for at P av x er mindre eller lik 8. Det er såre enkelt. Husker jeg ikke helt hva jeg fikk. Nå må regne litt. Det blir 0,258. 0,258. Sånn. Nå oppgave B. Den har jeg for så vidt forklart. E av x er lik 10. Så forventningsverdien er 10. Eller altså, my er lik 10, som vi også skriver noen ganger. Det betyr at verdien 10 må være i midten, fordi sannsynligheten er en halv for å være til høyre for den. Da må sannsynligheten være en halv for å være til venstre for den også. Dermed så er 10 dønn i midten. 10 er midt mellom 0,5 og 0,5 i sannsynlighet. Areal. Sånn. Oppgave C, standardavviket. Den tror jeg vi skal, den tar litt lengre, det tar litt lengre tid og litt større plass trenger vi. 3C. Ok, så vi vet at Z-verdier, de regnes ut sånn her, x minus my over sigma. Og vi har i oppgaven, så er det gitt, det står i oppgaven at x mindre lik 8 er lik 0,242. Så da må vi finne en Z-verdi som er mindre eller lik et eller annet, og det gir 0,242. Dette har jeg gått gjennom i en av oppgavene som jeg la ut i video på YouTube allerede. Så da går vi til tabellen vår, og så finner vi denne. Da finner vi denne verdien. 0,242 ligger inni her et eller annet sted. Og hvilken Z-verdi er det som er 0,242? Jo, det er den. Her er Z-verdien. Minus 0,7 er Z-verdien. Den gir 0,242. Så 0,700. Alright. Så P av Z mindre eller lik minus 0,7 er lik 0,242. Så den der sannsynligheten krever en Z-verdi på mindre eller lik minus 0,7. Så nå vet vi hva Z-verdien skal være lik, så dermed så kan vi regne ut standardavviket ved hjelp av denne formelen her. Så blir det da minus 0,7 er lik x-en, den er 8. Og så trekker vi fra forventningsverdien, som vi vet er 10. Og så deler vi på sigma. Og så flytter vi, bytter vi her. Sigma blir da lik 8 minus 10 over minus 0,7. Og så regner vi ut det. Og da får vi, ja, trenger ikke å ha fasit. Det blir minus 2 delt på minus 0,7. Det er det samme som 2 over 0,7 er det samme som 20 over 7 er omtrent lik 3. Så der har vi standardavviket. Og så går vi til siste oppgaven. Siste oppgaven. Den lyder som sådan. 3D. Bestem P av 6 mindre enn x mindre enn mindre eller lik 11. Ja, hva er det det betyr?
Jo, vi må være Her har vi Ja, jeg må tegne opp. Jeg må se hva jeg gjør. Sånn. Vi har 11-verdien er kanskje her. Jeg er ikke helt sikker på hvor den ligger egentlig. Vi kan se litt på Vi kunne sett på hva standardavvik er. Det er jo 3, sånn at 3 bort fra 10-eren er ett standardavvik. Og 11 er da bare 1, så det er ikke et helt standardavvik. Så 11 er ganske nærme 10. Og så har vi 6-er-verdien. Den er et helt litt mer enn et standardavvik ned. Så det er omtrent der. Og nå skraverte jeg det inni her. Det skal jeg ikke gjøre. Vi skal være under 11. Sånn. Kan gjøre sånn og sånn. Så vi skal være mellom her. Vi skal ikke være på 6. Vi skal være her. Mellom her. Så det blir akkurat det samme. Når vi regner sannsynligheten, så er det ikke så Da trenger vi ikke å tenke på mindre eller lik akkurat her. Så da trenger vi å finne dette arealet, og det er da lik hele arealet minus sannsynligheten for å være under 11. P av x mindre eller lik 11. Og så trekker vi fra den her. Minus P av x mindre enn 6. Sånn. Så er det bare å finne dette her ved hjelp av den tabellen. Og da kan jeg bare skrive det fort. Så jeg har løsningsforslag på det. Sånn. Nei, ja, nå har jeg bomma litt. Vi trenger ikke ta én minus hele. Vi trenger bare å se på sannsynligheten for under 11, og så trekker vi fra den her. Da får vi bare det som er skravert. Og sannsynligheten her, vi lager oss disse z-verdiene. X minus my over sigma. Z mindre eller lik 11 minus 10 over 3. Minus P av z mindre eller lik 6 minus 10 over 3. Da får vi lik Da får vi P av z mindre eller lik 1 tredjedel. Minus P av z mindre eller lik minus 4 tredjedel. Og dette er lik 0,333 prikk, prikk, prikk. Dette her er lik minus 1,333. Og da får vi Når vi leter i tabellen etter 0,333 som z-verdi, da får vi sannsynligheten 0,6293. Og så, når vi leter i tabellen og finner z-verdien minus 1,333, så får vi sannsynligheten 0,0918. Så gjør vi regnestykkene her, så får vi da 0,5375, og det er tilnærmet lik 50. 3,8%. Sånn, det var oppgave 3. Det var ganske rett fram. Så har vi oppgave 4. Tenkte jeg at jeg gikk rett på løsningsforslaget, egentlig. Her er det en vanlig hypotesetest. Nøyaktig på samme måte som det står i læreboka. Sånn. Så x-en, det er da antall frø som spirer. Det kan ses på som en binomisk forsøk. Altså hvert frø som sås, er et forsøk. Og mange så frø som sås, det er masse binomiske forsøk. Fordi frøene er uavhengige av hverandre, så enten spirer de, eller så spirer de ikke. Ok, vi setter n lik 100 i binomiske kalkulatoren, og så setter vi sannsynligheten lik 0,8 for at de spirer. Så setter vi en nullhypotese som sier at x er lik 80, altså at du forventer at det skal være 80 frø som spirer.
Alternativ hypotese H1, den sier at x-en skal være mindre enn 72, fordi det var det Henrik fant i forsøkene sine. Og vi lurer da på, hva er sannsynlighetene for å få 72 eller færre frø? Og det er da 72 eller færre frø er på venstre siden av 72. Det er en lang hale. Det er en sannsynlighet for å få faktisk 10 og 20 og 0. Og så videre. Og summen av alle de sannsynlighetene til sammen, det blir 0,0342, som er 3,4%. I hypotestesting så må vi sette et signifikansnivå, og vi bruker vanligvis 5%. Og hvis vi gjør det nå, så ser vi at 3,4% er mindre enn 5%. Og det betyr at det er ganske lav sannsynlighet for at du får 72 eller færre frø. Dermed så er dette ikke tilfeldig, og dermed så er det stor altså da kan man si med en ganske stor sikkerhet at spireevnen er dårligere enn 80%. Og sånn gjør man den oppgaven. Og så kommer oppgave 5. Og der er det masse tekst. Men er noe dere lærer i norsk, så er det å lese masse tekst og trekke ut det viktigste. Ok, så her har vi et aksjefond som har investeringer som er avhengig av verdier på sånn. Avkastningen beregnes ved hjelp av dette her. Så V1 er verdien på investeringen etter 1 måned. Og så hvis du skriver dette generelt, så har du verdien i en måned i. For å regne ut avkastningen i måned i, for eksempel måned 2, så tar vi verdien i måned 2 og trekker fra verdien i måned 1 og deler på måned 1. Dette er bare en prosentutregning, det bare ser mye mer komplisert ut. Så for å beregne avkastning fra måned 1 til 2, så må vi da ta økningen i fondet, eller endringen i fondet, delt på det var i starten. Altså endringen til måned 2 delt på verdien i måned 1. Det er ganske simpelt. Hvis du setter det opp som noen eksempler, så ser du at det er denne formelen det blir. Ok, så prognosen sier at x1, x2 og så videre til x12 er de prosentvise avkastningene per måned det første året. Altså måned, det er januar, og det er desember. Og de sier at disse er normalfordelte med forventningsverdi 2 og standardavvik 7. Ja, da har de fortalt oss ganske mye. Her er det en tilleggsopplysning. De sier også at avkastningene, de regner med at de er uavhengige fra måned til måned. Den trenger vi ikke bry oss om ennå. Så her så tar vi tak i det de sa. Det er en forventningsverdi på 2 og et standardavvik på 7, og disse er normalfordelt, disse prosentene. Så da setter jeg da 2 og 7 inn i normalfordelingskalkulatoren. Og så spør oppgave A om hva er sannsynligheten for at avkastningen den første måneden vil være minst 3%. Ja, ok. Da ser jeg på normalfordelingen. X-en skal være større eller lik 3, altså den skal være 3. Minst 3 betyr 3 eller mer. Da ser vi at sannsynligheten er 0,4432. Så det er 44,3% sannsynlig at avkastningen blir 3% eller bedre første måned. Hva er sannsynligheten for at Marte vil tape på investeringen første måneden? Ok, hun skal tape på investeringen. Hvis du skal tape, så må du ha mindre enn 0% i økning. Altså alt over 0% betyr at du tjener penger. Alt under 0%, altså sannsynligheten for å få under 0%, det ser vi fra fordelingen. Det blir 0,3875, eller 38,8% sannsynlighet for å tape en eller annen måned. Så det var oppgave A. Rett fram. Når du har trukket ut det som er viktig fra teksten. Det står at avkastningene
er normalfordelte med forventningsverdi 2 og standardavvik 7. Oppgave B. Hva er sannsynligheten for at Marte vil få en månedlig avkastning på minst 3% i hver av de fire første månedene? Altså, måned 1, måned 2, måned 3 og måned 4 skal alle sammen ha avkastning på minst 3%. Det har vi akkurat regnet ut hva sannsynligheten er for å få minst 3%. Det regnet vi ut i A. Sannsynligheten for å få minst 3% er 44,3%. Så for å få 3% eller bedre avkastning 4 måneder på rad, må vi gange sannsynlighetene sammen. Så det blir 0,4432 opphøyd i fjerde, for det er 4 måneder på rad. Sannsynligheten blir da 0,0386, og det er da 3,9%. Sannsynlighet for å få mer enn 3% i avkastning i 4 måneder på rad. Helt rett fram sannsynlighetsregning som man har holdt på med siden 1T. Det eneste er at vi må klare å finne sannsynligheten for å få mer enn 3% avkastning. Det er det eneste som er vanskeligere enn 1T. I oppgave C så står det, hva er sannsynligheten for at han vil tape, det skulle vært hun, sannsynligheten for at hun vil tape på investeringen i minst 6 av månedene det første året. Altså, hun skal tape i minst 6 av månedene, det betyr at det er 6 måneder, eller 7, eller 8, eller 9, eller 10, eller 11, eller 12 måneder, det er alle de kan være tap. Ok, la oss tenke litt mer på dette her. Hvis hun taper på investeringen, vil månedlig avkastning være under 0% og en negativ prosentsats, så som jeg har sett på tidligere. Så sannsynligheten for å få mindre enn 0 var da 0,3875. Vi kan se på dette her som binomiske forsøk, der det enten er tap i en måned, eller så er det ikke tap. Sant? Enten så taper du, eller så taper du ikke. Og månedene står det i oppgaven at de er uavhengige av hverandre. Det står i oppgaven. Her står det at vi forutsetter at de prosentvise månedlige avkastningene... Nei, sorry, her er det. Avkastningene er uavhengige fra måned til måned. Greit, så da betyr det at dette kan være binomisk. Så da setter vi inn... tallene 12 for antall forsøk, og sannsynligheten for at du får tap, det er 0,3875. Og så ser vi på hva sannsynligheten er for å få tap mer enn 6 ganger. Og det er 0,3022. Så sannsynligheten er da 30,2% for å få tap i minst 6 måneder. Og oppgave D, den er litt mer keitete. Det er en sekseroppgave, så den forventer jeg ikke at alle skal få til. Men noen elever klarer å få til sånne oppgaver. De tenker grundig gjennom det, og eventuelt så har de øvd så mye på så mange vanskelige oppgaver, og de har sett tilsvarende oppgaver tidligere i livet. Så da klarer man å løse det. Det er sånn man får sekser i matematikk. Enten så bare får man det til, eller så har man øvd forferdelig mye. Så hva er sannsynligheten for at den gjennomsnittlige månedlige avkastningen det første året vil være minst 1,5%? Ja, hva betyr det? Minst 1,5% i gjennomsnitt. Det er et veldig viktig stikkord her, at det er et gjennomsnitt. Så
gjennomsnittsverdien av disse avkastningene, vi kan kalle den for x under med strek over, det er da gjennomsnittet av summen av alle prosenter for et helt år delt på 12 måneder. Ikke sant? Det er gjennomsnittet av hele året. Så den her er en sum av alle prosenter eller alle avkastninger. Alle avkastninger. Sum av alle avkastninger. Så da kan vi finne den summen basert på de 1,5 prosentene som er i gjennomsnitt. Ikke sant? 1,5, det er gjennomsnittet. Det er da summen delt på 12. Så summen er da lik 1,5 ganger 12. Og det er, ja, hva er det for noe? Nå husker jeg ikke, jeg klarer ikke helt å ta det i huet akkurat nå. Det blir 18. Ok, så det er sånn. Og så er det sånn at den summen er summen av x1 pluss x2 pluss pluss x12. Det er summen av alle sammen. Så når det er sum av stokastiske variabler, så må vi bruke noen spesielle regneregler som kommer fra sentralgrensesetningen. Sånn. Sentralgrensesetningen, den gir oss en forventningsverdi for da den summen lik n ganger my, mener jeg. Og det er lik 12 ganger 2. Forventningsverdien er 2% for dette, for avkastningen. Det er gitt i oppgaven, det har vi allerede brukt. Og så gir den at standardavviket av denne summen, det er det standardavviket for enkeltverdiene av x ganger roten av antallet. Så det blir da 7 roten av 12. Og det er cirka lik 24,24. Vi tar en strek under den. Så nå kan vi se på summen av disse avkastningene. Vi skal se på bare denne summen, og den er normalfordelt, for den består av normalfordelte enkelte ting. Normalfordelt. Så den vil da se sånn ut. Den er normalfordelt med forventningsverdi 24. Og standardavvik lik 24,24. Og vi ønsker nå å finne hva er sannsynligheten for at du skal få minst 1,5%, altså er lik mer enn 1,5% i snitt. Så vi ønsker å finne x'en større enn 18. For å ha 1,5 i snitt, mer enn 1,5 i snitt, så må vi ha 18 som den summen, for vi deler den på 12. Da må vi ha 18, og da må vi ha mer enn 18. Så hva er sannsynligheten for å få x-sum større enn 18? Og da bruker vi sannsynlighetskalkulatoren. Og så kan vi se den egentlig i den ser vi i løsningsforslaget. Så setter vi inn 24 og 24,24 og setter sannsynligheten x større enn 18, så får vi 0,5977.
Sånn, det blir lik 0,5977 er tilnærmet lik 59,8%. Så det er ganske gode nyheter da, for Marte. Hun kan forvente å få mer enn 1,5% i snitt. Altså det er 60% sannsynlighet for det. Det er ganske bra. Og hvis vi hadde sett på bare se på kurven her. Hvis vi er på 24 her, og et standardavvik er 24, så da går vi helt ned på, så har vi, da har vi 0 være omtrent her. Så et standardavvik er cirka litt ut i sidene. Det skal være et standardavvik pluss minus, skal være 66% av kurven. Så det betyr at 18 ligger ganske nærme 24 egentlig da. Så vi skulle være større enn 18. Og da ser vi at vi er jo over 60%, og det må vi være. Dette burde vi egentlig klart å tenke oss ut. Noe av dette her, bare ved å se på hvor 18 ligger den. Vi skal ikke dele mer ved denne oppgaven. Her er det sentralgrensesetning som er kluet. Vi kan gå videre til oppgave 5e. Og jeg lurer på om... Ja, her var det hypotesetesting igjen. Vi kan like gjerne se på løsningsforslaget. Sånn. Ok, så her er det nok en gang sentralgrensesetningen som skal brukes. Nullhypotesen vår er at gjennomsnittsprosenten, vi la oss se på oppgaven, hva er det oppgaven sier. Marte, hun lurer på at prognosen er for optimistisk, og at den månedlige avkastningen for aksjefondet i virkeligheten er mindre enn 2%. Ok, dette her er avkastningene Marte fikk i prosent, og så skal vi bruke hypotestesting til å avgjøre om Marte har god grunn til å påstå at prognosen i aksjefondet er for optimistiske. Fordi hvis vi regner gjennomsnittet av disse her, så får vi Marte, summen av mange sånne er 2% til sammen. Så gjennomsnittsprosenten til Marte er 0,17. Og hun og fondet sier at man skal få 2. Det er det de sier, men hun får bare 0,17. Så Marte sier at nei, dette her må være humbug. Så jeg bruker hypotesetesting for å vise at dette her er et signifikant avvikende prosent i forhold til de 2% man vil forvente. Ok. Så siden dette er et gjennomsnitt, så betyr det at summen i løpet av et år må være 24% til sammen. Hvis du skal ha 2% i et år, så er da summen av prosentene lik 24. Og standardavviket regnes ut ved hjelp av sentralgrensesetningen igjen, så det blir 7 ganger roten av 12, og det blir 24,24. Det er det samme som i stad. Her står det Ola igjen, ja. Det skal være Marte. Så Marte fikk da i sum, og så fikk hun snitt 0,17. Så det som vi skal se på nå, vi ser på summen og ikke gjennomsnittet når vi ser på denne hypotesetesten. Så nullhypotesen er at summen av prosentene er 24%. Mens alternativ hypotese er at summen er mindre enn 2%. Så da lurer vi på hva er sannsynligheten for å få mindre eller lik 2%? Og da bruker vi GeoGebra. Og vi setter inn da standardavviket 24,24, og så forventningsverdien 24. Og da ser vi når vi... Skal vi se om jeg har den her? Nei, jeg har den ikke på... Så i kalkulatoren så setter du inn da de verdiene, og så regner du ut sannsynligheten for å få mindre eller lik 2. Og da får du 0,182, som tilsvarer 18,2%.
Vi setter da den p-testen ved 5% signifikansnivå. Siden 18,2% er større enn 5%, så er det stor sannsynlighet for at dette var det er stor sannsynlighet for å få mindre enn 2% avkastning. Og dermed så betyr det at det var helt tilfeldig at Marte fikk bare 2% avkastning. Så vi må beholde nullhypotesen. Det var siste oppgave i løsningsforslaget. Takk for at du så på.